Du kjørte noen veldig sterke runder her. Her kommer det på 7.29.4, har 31.8 i rundetid, og 2,7 sekunder bak Sindre Henriksen. 30,7 nå på G8 og 30,6 for Remianse, og de ligger altså 1,8 og 1,1 foran ledende Hofheffer, G8 og Remianse. Sindre Henriksen hadde 7.58.3. Her går de på 8.0.1.1, har 31.7 i rundetid. Laptime 41.7. G8 har med anse 30,4 nå, 2,2 og 1,4 foran ledende HFF. Remianse var raskest nå i det andre paret, 8.19.3 passerte han på, mens G8 hadde 8.18.7 og 30,5, og de ligger nå 2,2 og 1,6 foran Hofheffer. Hofheffer som hadde en veldig sterk avslutning på sin 10.000 meter. Målseringen til Dreviksen, 9.01.8. Ichinoe kommer på 9.04.1 og har 31.5. Og G8 går vi altså nå 30,2, de ligger over 2 sekunder foran Hofheffer, som jo leder med 12.56.62. Fire for Siberi Koff, da ligger han bare 9 tiendeler bak Sindre Henriksen. Giotto nå passerer der på 10.20,2, da bare gikk grunnen opp i 30,8, men fortsatt 2,6 foran. Og Siberikov og Ichinoe ligger nå foran Sindre. De er 7 tiendeler foran Sindre Henriksen i det gjensto 5 runder. Giotto, 30,8 nok en gang. 10.51 blank og 2,5 sekunder foran Hofheffer. Mens Siberikov passerer på 11.09 blank og er nå 2,7 foran Sindre Henriksen. Giotto opp til passering, 30,9 rundet til 31.2 for Remianse, men Giotto er 2,3 foran Hofheffer. Rundetid for den andre delen av paret er 30,8 for begge løperne. Og så er Giotto ned igjen 30,7. Passerer på 11.52.7 og er 2,4 foran ledende Hofheffer. Remianse er fortsatt et halvt sekund foran.
30,4 og 2,8 foran. Ligger han til en flott ny italiensk rekord I dette paret. 30,2 for Chinoes, 30,4 for Semerico. Italiensk rekord og ny personrekord. Davide Giotto from Italy, new track record, new national record. 12:53.63. Congratulations. Rumiantsev 12:57.45 in på tredje plass. 12:57.45. National record and a personal record. Congratulations. Danilis.